Vi skal få inn neste gjest. Kalle? Ja, jeg tenkte jeg skulle piske opp stemningen her litt grann først. Gi meg en B! B! Gi meg en O! O! Gi meg en N! N! Gi meg en O! O! Hva blir det? Bono! Hørte ikke? Bono! Ja! Og vår neste gjest elsker Bono. Hun har lenge vært programleder for Lørdagsrådet på P3. Og nå er hun klar for å ta det programmet til TV-skjermen på NRK3. Mine damer og herrer, gi en varm applaus til Siri Kristiansen! Hjertelig velkommen. Tusen takk. Og nydelig match med påfyll smykke og øynskygge. Tusen takk. Jeg skulle ønske jeg kunne ta kredd for det selv, men da sender jeg en hilsen til kostyme NRK. Oi, har du blitt påført NRK? NRK-kostyme. Får dere kostyme? Ja. Vi får ikke det. Men det kalles kostyme, selv om man har pyntet seg. Det er, ja. Ja, for det kan jo virke kanskje litt sånn brutalt av og til. Ja, tar du på det kostymen kommer på fest? Det er ikke... Høres litt polsk ut, synes jeg. Ja, polsk høres ut. Du, velkommen. Veldig kjekt å ha deg her. Og veldig kjekt at du skal snakke om dette programmet. Som jeg har vært veldig fan av radioprogrammet. Ja, som takk. Nå har blitt, som heter Lørdagsrådet. Gikk på Peter. Nå har det blitt Rådet. Mm-hmm. Ja. Når begynner det? Det begynner torsdag den 31. klokka 22.20. Det handler liksom om å løse andre sine problemer. Mm. Sånn som jeg har forstått det. Hvilken kompetanse har du til å løse andre problemer? Jeg har den kompetansen at på fest så løser jeg bare problemer. Jeg danser ikke. Jeg snakker med alltid den tristeste lokale. Ja. Det blir mye kjedelig festing, men jeg har jo fått en jobb i andre ender som er ganske morsom. Har det vært et bevisst valg for kompetanse? At du tenker at jeg skal utdanne meg? Nei, det sier heller noe om hvor dårlig jeg er til å danse. At jeg har valgt, på en måte, hvis det er en av de to, så har jeg valgt å bli sittende. Og da kommer ofte de som gråter bort, legger hodet ned, og som jeg gir roll, og så har jeg bare blitt god. Ja. På sikt. Ja, hvilken utdannelse har du egentlig? Jeg er møbelsnekker. Møbelsnekker? Det høres ut som det er tulle, sier de som sier det, men det er helt riktig. Nei, jeg er møbelsnekker, og så er jeg produksjonsleder for sånt som dette. Jeg kunne på en måte styrt dette showet. Har du styrt det bedre, tror du? Hæ? Nei, helt sikkert ikke. Ikke bedre, men helt likt antageligvis. Men denne pulten, har du snekket den? Kanskje? Jeg har satt den litt på skrå, vil jeg gjort. Du ville satt den på skrå? Ja, litt på skrå. Vi kan sette den litt på skrå, da. Ja, det ville jeg gjort. Sånn, spesial, spesial. Og så har jeg noen måneder som delfintrener. Det er kanskje det jeg bruker mest. Er det morsomme sier som er på besøk igjen, eller er det ekte? Min oppgave var egentlig at jeg var PT for delfiner. Fordi jeg vann på mye forskning. Ok, kanskje bare sette det som en sånn premiss nå, at det du sier nå skal ikke være tøys. Nei, det er ikke tøys. Nå er det alvor. Ja. Det var et forskningsstudio, eller lab da, med fire delfiner. Og min oppgave var å sysselsette dem mellom forskningsdelene, sånn at de ikke kjeda seg. Så da hadde jeg 600 tegn som jeg kunne gi dem i kombinasjon eller hver for seg. For å holde dem i gang, så ikke de bare la seg på bånd sånn. Har du noen tegn? Favoritttegnet mitt var, men det sier noe om hvor smarte delfiner er, da, at jeg kunne si til min delfin. Som het? Elele. Elele. Det betyr den førstefødte på hawaiisk, eller hva det heter. Da kunne jeg si gjør hva du vil, som er tegnet her. Gjør hva du vil, men gjør det sammen med å peke på en annen delfin. Og da gikk den delfinen under vann, fant delfin nummer to, og så ble de enige om hva de skulle gjøre, og så hoppet de synkront opp og gjorde det samme. Så har de sendt signaler ut under haka, tatt det inn igjen i panna og blitt enige om, vi tar det der 360 med skru, eller altså... Jesus! I lørdagsrådet så har dere med gjesterådgiver, so to speak, og vi fikk se et lite klipp. Det er forbausende åpen gjesterådgiver du har med. La oss se litt på det. Jeg har vært hos gynekologen et par ganger de siste årene. Bør jeg ta en full overhaling før jeg har time? Eller vil det bare virke påtatt og rart, tror dere? Jeg dusjer selvfølgelig, altså, før jeg har time. Med vennlig hilsen, Marianne. Det kjører jeg gjerne sånn to dager, seg. Altså... Friserer jeg liksom to dager før. Ja. Går til gynekologen, for da ser det liksom ut som at jeg egentlig ikke bryr meg, men den bryr meg. Og det gøyeste er jo de øynene til Tore Sagen som går helt i spinn. Jesus Christ. Jeg tror det er mye mannlige øyne som går til å rulle langt bakover hodet på det greiene der. To dager. To dager.
Det er et av de beste rådene jeg har hørt, og jeg har ikke tenkt på engang, men det er så herlig blanding av pretensiøst og smart og alt ja. Som vi trenger en rådgiver. Men ok, men er alle de så åpne som damer her? Kommer vi til å få se masse spennende avslører? Det kommer mye rart, men Tona er jo ekstra fresk, men hun er jo noen, egentlig en løs kanon som dessverre har blitt satt i et sånt system fullt av medierådgivere som sier at om du slutter å fortelle alt om deg selv, Tona, egentlig er hun jo Sigrid Bonde Tusvik, fanget i en mystisk kropp. Så dette her var på en måte en glipp i medieprosjektet? Ja, for hun har så lyst, vet du, så hun har lyst til å si at hun vringer rumpullet sitt på TV. Det sitter, har hun da, David Eriksen på høresmelden? Nei. Men du er jo ganske fresk i målet selv. Vi har vært på turné sammen. Og du, ja. Du kommer fra Bjølsen. Du er jo, det er ganske røff. Det er hardbarka miljø. Ja, absolutt. Og gikk i klasse med, eller på skole med, David Toska? Gikk på skole med David Toska, men altså, to trinn under, så jeg så bare opp mot han. Hvorfor var Toska på skolen? Han var hot. Var han hot? Var han det? Ja. Han var veldig, veldig kjekk, og så var han ganske sånn, smart, men det fikk vi ikke helt til å stemme, for han virket så dum privat. Fordi han var veldig, sånn, sto ofte alene på busshållplassen og ventet på 37 eller 20-bussen som går fra Bjølsen, og dansa, hypa mye. Hypa, det er grunntrinn i hiphop. Ok, kult. Du kan google det på en stund. Ja, men det er et gøy bilde av David Toska som står og hiphopper. Ja, han ledet en dansegruppe som heter Bjølsen-traverne, og han øvde mye. Hvor jeg var medlem, det var etter det så ga jeg meg med dansing. Men han var veldig kjekk, og alle var veldig forelsket i han. Faktisk, det er vanskelig. Jeg var kjempeforelsket i David Toska. Var du forelsket i David Toska? Ja, for han var så mystisk og liksom, både smart og ikke smart. Og så hadde han et veldig en, gøy smil. Altså en sånn grisaktig smil, nå høres jo ikke. Jeg synes det passer deg. Er det som Mona Lisa-stemning? Nei, ofte han grynta ofte, for han var, liksom, var veldig glad i jenter da. Han gjorde det. Så han grynta mye mot jenter, og så smilte han, og da blåste han ut med nesene. Han smilte og samlet mye av fjeset og sentrerte ned. Men vi likte det. Jeg elsker detaljerikdommen i dette intervjuet. Var han kriminell på den tiden også, eller? Ikke noe mer enn oss andre, men det var han som sto for mye av distribusjonen av smugglesprit ja, på Bjølsen. Så han er på en måte, jeg takker jo han for at jeg fikk smakt alkohol i tidlig alder. Ja. Så du var med på det du også? Kjøpte en flaske viske han før jeg dro på telttur ja, sommeren til 9. klasse. Du er programleder i Rådet, og der har du jo sammen masse andre kjendiser der dere skal løse problemer. Vi tenkte vi hadde lyst til å liksom simulere litt av greien her. Men dere har jo panel, sant? Ja. Ikke panel, men panel. Ja. Da må vi vel strengt ha et panel? Ja, jeg tenkte vi skulle få inn Norges 34. og 35. beste komikere. Mine damer her tar godt imot Magnus Devold og Carl Fredrik Hellevang Larsen! Nå har vi jo sett klippet da, men vi hadde ikke Kalle, sett klippet Kalle, Siri, Kalle, Magnus, Siri, Magnus. Vi hadde ikke sett det klippet av programmet. Fordi at vi hadde tenkt at dere sikkert hadde noen kostyme. Så vi også skaffet oss kostyme for at det skulle bli sånn rådaktig da. Jeg føler nå i etterkant at vi har bommet kraftig. Men, nei, jeg vet ikke. Det ligner litt på Kristian Bork hvis du drar disse bommet helt utenfor. Det er ikke helt utenfor. Det er Georg fra Hotel Cæsar. men det gir jo... Det gir jo. Odd Karsten Feit Riad! Ja, og så har jeg denne klubben. Klubben, som jeg skal slå i bord med når vi har fått et vedtak. Ok, nå er det sånn at du på din egen lille kort, så har du et reelt spørsmål som er kommet inn. Ja. Et dilemma som er blitt sendt til rådet, men som ikke har blitt brukt der, som vi benytter oss av. Vi har ikke hørt spørsmålet før. Fyr i gang. Hei, Råde. Jeg er en gutt som skal flytte inn i et kollektiv. Jeg pleier å tisse i dusjen. Må jeg slutte med det nå? Det var ikke så mange som lo. Hvordan fungerer det? Skal jeg ikke ha do i dusjen? Nei. En dusj er jo en do. Det er slup og vann. Jeg synes at det er interessant. Fordi at, men vil du liksom dyppe føttene dine i andre sin tiss? Nei, men gjør du det? Du skyller, altså, du pisser vel i begynnelsen av dusjesekvensen, ikke det? Ikke etter du ferdig. Altså, det skriver han ingenting om, men det kan være. Nå er jeg ferdig, og så pisser han. Ja. Ja, det var det jeg tenkte med en gang. Nå har jeg fått ut balsamen, nå er det tidligere å dusje og så tørke. Nei, men derfor har dere ikke det. Når dere får varmt vann på kroppen, så gjør det noe med blæresystemet som gjør at man får lyst til å tisse. Det er samme som man er i basseng, så er det, jeg lurer på om
kroppen enten at det er noe som skjer der at man får lyst til å tisse når man er I kontakt med vann. Jeg synes det interessant at og lyden av vann. Nei, sånn, hvis du snakker liksom kjemisk og hygiene så det sikkert ikke noe problem I forhold til alt det slagg og drite som overalt. Nei. Ja, så du så dette vel et etalt sosialt Er det noen av dere som tisser I dusjen eller? Har gjort det. Hei, har gjort det. Ja, det har skjedd. Jeg tror kanskje jeg har smelt til et uhell. Hun I vippsetet sitter og peker på noen andre. Er det sant? Ja, men, jenter som tisser I dusjen, det litt. Kisser litt I dusjen, kjær. Gjør ni det? Jeg ber om ursäkt alle jeg bor med, men ja. Vi vet det nu. Men det mener jeg ganske stor forskjell på jenter og gutter som tisser. Jeg tror det ganske stor forskjell. Tisser jenter? Ja, det gjør det. Ganske mye. Jeg tror det mer vanlig I Sverige å tisse I dusjen. Ok, men... Vi har ikke råd til do. Men ikke sånn at vi må formulere et slags råd? Og det jeg tenker da, oppi alt, det sånn at kan man legge seg ned på magen og ta tissen ned I sluken, det da greit? Hvis de ikke treffer liksom flisene rundt? Det jo greiere enn hvis Ja, det blir eklere. Man kan bruke en, for eksempel en tom gammel shampooflaske. Tisser du tisser ned I den. For da går det ikke ut over flisene de andre. Det ikke noe ekkelt for de andre. Så tar du med deg, for jeg regner, kanskje gjør du det også litt for å kanskje spare tid. For eksempel om morgenen. Ja. Og så kan du da etterpå helle den ned I do, sette på plass, sette tilbake I dusjen igjen, og tisse igjen neste gang. Det et godt råd fra Magnus der. Ok, skal vi flere dere fatte vedtak I programmet ditt? Ja, vi kommer frem til en konklusjon ja, som vi da gir liksom, direkte til den som har sendt inn problemet. Ok, har vi en konklusjon da? Kan du konkludere? Du jeg synes selvfølgelig alt det dere sa var tøv, å konkludere med tiss så mye du vil I dusjen. Da sparer du miljø. Skal vi dukke klubben også? Det greit. Jeg tror vi skal runde av hele denne her... Uten å konkludere. ...rådgreien, og konkludere med at det gøy, men det sannsynlig skal gjøres når du gjør det, som profesjonell. Ja. Min damer her, en kjempeapplaus til Siri Kristiansen! Okay. Ja, det ikke bare Siri Kristiansen som får inn spørsmål, for det får vi også på ylvis.tvnorge.no. Og denne uken så fikk vi et gøy spørsmål. Hei Bård, Vegard og Kalle. Hva gjør dere når dere ikke lager TV-program? Har dere noen gang ferie? Hilsen Jeppe. Og det synes jeg godt vi kan snakke om, for det jo sånn at hver gang når vi ferdige med en sesong, som ikke så lenge til nå, det bare et par uker til, så drar vi alle sammen til det samme stedet hvert år. Ja. Vi tre drar og går. Det blitt en tradisjon, det noe... Det har du vært. Og det jo for å lade batteriene, selvfølgelig. Og man kan jo dra mange steder I verden. Vi har liksom funnet et sted som vi har lagt vår elsk på. Our home away from home. Our second home. Yes. Our second home. My first home. Men så synes jeg det veldig vanskelig å forklare for folk hva som så fantastisk med dette stedet. Så derfor så har vi bare laget et lite sånn... Postkort. Postkort. Ja. Og her kommer det. Mood tape.